vet ikke om jeg den rette til å skulle lære bort liksom andre å spille keyboard da, for jeg har liksom jeg har ikke noe på å lære. Lærer er ikke jeg har aldri vært lærer. Jeg har jo spilt keyboard Roland i 7 år. Går på trygg da, for jeg har sånn såkalt sånn der sånn hara hjerte. Så er det sånn at hjertet er litt for stort da. Pumper. Men det er jo genialt for meg da, for da går jeg på trygg, ikke sant? Da har jeg fått råd til å kjøpe meg sånn Roland. Så jeg vet ikke hva jeg skal liksom fortelle om selve spillingen. Det er liksom ikke all verdens. Du har jo knotter. Det er lyseste du får, eller? Skal lysere enn det, så må du på piano. Da står det her da, hvilke instrumenter du kan spille. Da. Nå henger den seg opp hele tiden her. Den aller letteste låta å spille er jo demolåta. Synes jeg. Den er sånn da, du trenger nesten bare å trykke på en knapp. Sånn. Jeg får unnskyld at det er litt sånn rotete hjemme hos meg nå, men jeg har jo ikke noen kjæring eller noe sånt, så det blir jo fort litt sånn. Har du kjæring? Ja. Ja. Er du lenge, eller? Ja. Skal du ha hatt det? Vi er vel ikke her for å prate om damer, er det? Hva er disse her nede, de der? De her? Ja, det er sånne knotter som du... De er sånne som... De bruker nesten aldri. De er bare... De er sånne... De er noe... De bruker nesten aldri. De må vel være til et eller annet? Nei. Nesten aldri. På spillejobb, da. Så gjør jeg sånn. Mikrofonen her. One, two, one, two. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, and tap on your phone. Nå gikk strømmen her. Bare skru ned volumen litt, for volumen trekker så mye strøm. I'm gonna knock on your door. Se faen! Alle dataene blir jo slettet her, vet du. Sånn. I'm gonna knock on your door. Ring on your bell. Faen, altså. Det er ikke snakk om det, altså. Hva gjør vi da? Har du flere? Jeg har ikke flere 35 ampere, jeg skjønner. Vi får droppe det, da. Ja. Sorry. Takk skal du ha, Arto.